spesielt da. Det ikke godt å stå på. Nei, det ikke godt å stå på. Det masse små, eller så jeg har... Nava? Har du sett det? Alle står sånn. Hvor jeg tar på? Ja, den flytter piggene sånn at de står opp mot deg. Ja, ser. Ja, ja. Og du ser det her? Ja, Nå står vi vel, ok?